Om du skulle bli ordfører i Nye Volda, vil du ha på deg ei sigerskrone med Austefjordpadda på toppen? Nei, det tviler jeg på. Jeg ser ikke den komme, for å si det sånn. Da må det i alle fall være noen som kommer og leverer den, så skal jeg endelig sette den på. Men jeg er veldig opptatt av at som ordfører så er du embetsmann for hele kommunen. Og, eller ombudsmann heter det. Og det vel, betyr vel i den sammenheng at en må kunne evne å se hele kommunen og alle innbyggerne. Og Padda er jo kjent den for all del, men jeg ser ikke føre meg noe sigerskrone i en sånn sammenheng.